side of Shine, Motopes, we score a man of it!
Es geschaut, Derby, es geschaut, Derby, es geschaut, Derby, oh shit, es geschaut. Jeg tenker allerede på Kim tenker allerede på spillet. Jeg tror ikke du var rolig nå selv nå, på 3-0. Nå vi... Spella! Hold kjeft i dag, keeper! Dobbeltbytte ut gikk nummer 21 William Strømme og nummer 11 Bruno Leite. Ingen andre lag som kan banke skjær.